Calypso. Vi har jobbet med det her i over et års tid, og noe som kan bli noe veldig stort. Det var helt fantastisk. Det var kjempegøy. Jeg er så takknemlig for Nico, ass. Jeg kunne ikke gått bedre. Det var så sykt bedre. Nye muligheter. Men det blir kaldt nå. Kom inn da. Yes, det her er Calypto-uka. Jeg og Birk skal lansere klesmerket vi har jobbet med 1,5 år. Calypto. Felix er også med, og vi skal bare rigge klart gjøre alt til åpningsfest, releasefest på Villa Hefti om presis 7 dager fra i dag. Så nå er det bare å kjøre på. Hallo, Felix. Hallo. Til på jobb i dag, gutten min. Ok, vi får begynne med det kjedeligste først, Felix. Hvis vi bare får bygd et stativ til TV-en der, så bruker vi den på visningen på mandag. Så at den står på høykant, så kan vi vise slideshowet som vi har laget på det. Og så begynner vi på noe Hot Couture Runway Custom Designs etter det. 4 monteringshull, lage en treplate som går litt lenger opp her. Så lager vi som et staffeli, tror jeg. 2 føtter ned og 1 bak. Boom, så blir det som en lite kunstig der. Let's go. Det ser jævla bra ut, Felix. Du lagde den plata her bra. Ja. Jeg tror kanskje det er det du burde begynne med, Felix. Platelaging. TV-montør. Kanskje det. Du vet hva er det som skjer hvis du begynner å jobbe som TV-montør? Nei. Da ringer det bare middelaldrende damer som vil ligge med deg, som sier sånn, jeg klarer ikke å få fiksa TV-en, og så må du gå og ligge med dem, så får du spenn. Alt jeg har. Fuck. Det var den jævla flis. Julian? Du fikk ikke selve fallet på film, Felix. Så det har 0 content value. Fy faen, jeg våkna opp i dag med en ørliten forkjølelse. Men vi har fått Fabian inn i studio. Fabian, hva er DJ-navnet ditt? Nå spør du veldig vanskelig. DJ Fabian. DJ Fabian. Han skal spille Hard House på åpningen, og vi prøver å spare litt penger, så i stedet for å leie svært anlegg eller noe, skal vi bruke det gamle gangster-setupen her. Og så har Fabian tatt med miksebordet sitt, så vi bare tester lyden litt. Har du trua, Birk? Jeg tror, altså. Vi har jo litt apokalypse-vibe, så man bruker det man har. Ja. Få prøve å juice opp lyden litt, da. Det var halvveis, da er vi good. Jeg sier det blir bra, jeg er dritfett. Høytaler, og vi har fått ferdig TV-stativet. Sjekk det her, da. Til og med slideshow begynner å bli klart. Men, og jeg har sittet hjemme og snufsa og sydd, så jeg har med noen nye runway outfits som jeg skal presentere for Birk nå. Vil du sjekke ut? Ok, da begynner jeg med kappa, da. Fordi man kan jo også, vi kunne også sydde om en. Og jeg tenker jo det hadde vært fett hvis vi tok på en da. Og så sydde sånn at den fikk sånn vinger her på siden av buksene. Det kunne vært litt vinger under armen nå. Men så tenkte jeg en kappe.
kappe. Det er jævlig få moderne plagg som har kapper. Så den er en kappe bak som går sånn. Jeg har bestilt ekstra det stoffet som jakken er laget i, så hvis jeg får det til sånn, da kan jeg lage den her. Den blir jo helt insane. Kappa-outfit. Jeg synes det hadde vært litt kult. Vi burde jo ha noe så drett hvis vi skal ha et fucking runway-show, skjønner du det? Sy fast en kappe på skuldrene på jakka, liksom. Det er jo dritfunny. Jeg skifter bak her, så kommer jeg ut. Ja, gjør det. Alright. Boom. Wow. Wow, den er helt drøy, da. Den er så feit, liksom. Det har jeg aldri sett før. Nei. Og så får man nesten litt sånn høye skuldre av den, og så litt sånn. Og så har jeg en annen outfit, da. Den er kanskje hakket drøyere. Ja, den er 10 av 10, faktisk. Let's go! Let's go! Wow! Holy shit! Åh, shit! Jævlig bra! Så, det her er da prototypen på den første skoen som Balex har designet til Calypto. Så vi har 3D-printet de ut forløpig. I virkeligheten så skulle det vært støpt i en piece i foam. Også med en innersko, kanskje. Så, men vi må få det til, så tenkte jeg å bygge en plexiboks over. Så den bare står inne i plexi, da. Ok. Da er det siste dagen før åpning. Så nå er det egentlig bare å få alt smashet inn i en varebil. Få det ned på Villa Heftig. Rigget opp. Fikse de siste tingene i kveld, som ikke er fiksa. Nei, det blir bra der. Det skal jo helst være litt stress siste dagen hvis du gjør noe stort. Så det er jo sånn her også. Dette vakre TV-stativet må bare prøve å få spent fast litt i bilen så det kommer frem levende. Jeg tror vi bare kjører mange ganger her, så jeg får stappe det fullt og så plutselig moser noe TV-en. Klesstativet blir det vanskeligste å få med. Ok, neste på lista, det er å få laget et apokalyptisk hjemmesveiset klesstativ. Nå går og ser ut om jeg har noen gamle ståler ute her. Dette er egentlig det kuleste stålet, men... Typ den looken her da, er ganske rå, ikke sant? For det er ingen som forventer at man har et klesstativ som har den. Der ja! Det kunne blitt noe selv her nå da, sånn i siste liten som vanlig. Så jeg har funnet målene, 60 bred, 1,50 lang, 1,50 høy. Men så vurderer jeg, skulle jeg bare knekt og bøyd rørene sånn at det ble liksom klesstativet? Det hadde jo vært jævla sykt. Synes du skal lage det klesstativet i rusten stål, eller det? Ja. Da ble det den som tar lengst tid, da. Typisk. Birk lander vete. Vi klarte å få sveisa sammen et klesstativ. Vi har noen gamle galvaniserte stålrør. Og dette klesstativet har du ikke sett maka til, Håkon. Se på det her. Det er et kult vei. Ok, da er klokka 12, dagen før motorshow, og jeg har akkurat syet en outfit som skal bli med shorts her. Så nå har jeg akkurat syet kantene på denne, og den er egentlig klar. Og så skal jeg lage masse biter av det stoffet her, så skal jeg sy på som en sånn samurai-kilt, så det skal henge sånne flapper over. Men da må jeg sy kantene rundt alle, så det her tar vel 3 kvarter. Og så skal jeg lage et kjørt samme stil som er enda større, så... Kanskje 2 timer da, legge seg klokka 2 før show, det er ikke så greit. Jeg tror for eksempel Alexander McQueen eller Alexander Wang også har sittet opp noen netter før visning.
Har du troa på moteshow i morgen, Hege? Ferdig! Jeg klarte det, altså. Sjekk her. Dette er helt vilt. Jenteskjørt i smål. Litt samisk inspirert. Samisk fremtidsindianer fra en annen solsystem. Bak, litt Eskimo-inspirert. Se på det der! Og så herreoutfitten. Jeg mener, kom igjen da. Men jeg har også en svart singlet eventuelt, så kanskje det går fortere å skifte. Her er det noen jenter som skal ha den jakken her. Den jakken lyser. Hele jakka lyser. Jeg har bare ikke skrudd den på nå. Den er helt rå. Ja, man blir jo... Så, det er dritfett da. Det her Even skal gå med den her en annen. Dette er jo en jakke med kappe. Det er alt for få jakker som har kapper om dagen, ikke sant? Ja. Du ser hvor rå den er. Den er rå, ass. Den her, det der, ass. Det der tror jeg kan slå han. Hvis du møter en fyr på et utsted som har på seg en kappe, liksom, da føler du deg naken. Bare, wow, jeg må få meg en sånn, da. Se, så er det helt blåsig, da. Først så tenkte jeg litt leopardmønster, men hva hvis du bare lager det som et abstrakt leopardmønster, hvor det egentlig bare er kruseduller? Calypto type 1, tags er på. Bestemte meg for å kjøre på blekk i stedet for maling, så blir det litt mer kråket flow på det hele. Jeg tenkte jeg skulle prøve å male med tannbørste, for jeg har en følelse at det kanskje kan bli et bra resultat til kråkedesignet. Jeg prøver litt, jeg vil ikke. Så glad vi? Jeg vet ikke. Det var helt genialt å male med tannbørste, fordi du får en sånn naturlig... Den der klarer du nesten ikke å male. Du klarer ikke å male den der med tusj. Ok, så nå er vi på Villa Hefti. Klokken er 7, og catwalk-showet starter veldig snart. Så nå er vi her med modellene som skal gå for oss. Og forbereder oss, gjør oss klare skifter. Dressjakka mi. Folk her da. Masse fashion folk og masse. Ok, ta en shoot her. Ok. Er du på her? Filmer du? Ok. Da er vi backstage sammen med noen av de hotteste modellene i Europa om dagen. Even G og Shane. Oscar, skjønner du? Ammo, Bjørg, alle er klare. Nå er det typ sånn 5 minutter eller noe til vi kjører show. Så nå begynner det å bli hype stemning her. Noen er litt stresset av hvordan de skal få skifte fort nok, men jeg tror det skal gå bra. Ellers så har Adrian Brun i døra bare fått beskjed om, og folk dere får bare vente. Den som venter på noe godt, venter andre på evig. Ja, det blir fett! Mandagskveld, men det var hyggelig at vi klarte å lure såpass mange ut. Men kvelden er ung, og baren er ikke tom. Så det er bare å kose seg, få seg noe å drikke. Det er bare hyggelige mennesker her, for jeg kjenner alle som er her. Så prat med hverandre og bli kjent, og så skal vi kose oss litt til. Takk for at dere kom. Var det ikke dumt? Wow. Next level. Jeg kunne ikke gått bedre. Det var så sykt fett. Folk digget det, og folk bare wow! Det var over the top. Alt funket. Alle fikk skiftet. Jakkene lyste. Rommet var packed. Så jeg er sykt stoka nå. Jeg er i Thailand.
Du faen ikke i Thailand, du her. Men jeg er i Thailand. Jeg er i Thailand, jeg skal ikke være med nå. Hva synes du om motorshowet, Levi? Det var dritbra. Veldig bra. Jeg ble veldig skuffet at Felix ikke gikk. Jeg vil ikke gå! Ja. It's a prank. Levi trodde han var i Thailand, men så var han plutselig bare. Nå skal du til Thailand, gleder du deg. Nå skal jeg til Thailand. Gleder du deg? Jeg gleder meg veldig mye. Det blir skikkelig deilig. Få litt fri og outsource til Håkon. Som gjør en jævlig bra jobb. Håkon gjør en jævlig bra jobb. All right. Da har vi kommet oss gjennom catwalken og releasen. Jeg synes det var jævlig stressende, men det ble fett, altså. Vi fiksa det bedre enn jeg trodde. Og neste gang blir det enda bedre. Ok. Nå må vi kutte kamera for kveld. For nå er det ikke noe mer å filme annet enn dårlige vaner. Men vi ses på neste, og husk. Hvis du har lyst på å få tak i den syke outfiten, så kan du gå på calypto.xyz. Nei, skål!